Ja, hei. Rund Fardal, familiekanalen. Jeg befinner meg nå i Knarvik, og det handler jo om barnevernet. De holder til i dette store firkantet av bygget dere ser der borte. Under her ser dere egentlig sentrum i Knarvik, med Knarvik senter og kjøpesenter og diverse. Grunnen til at jeg står her, altså jeg kommer jo tilbake til alle barnevern, og jeg var jo som kjent i helgen og snakket med flere politikere samt barneminister Toppe her. Og der kom det fram at Høyres ordførerkandidat har to fosterbarn. Tredjemann på Fremskrittspartiets liste har fosterbarn, og jeg vet om flere lærere som har fosterbarn i alder. Og jeg lurer på hvor mange andre politikere eller ansatte i alder som har fosterbarn og dermed økonomiske bindinger til barnevernet. Er det derfor politikere og ansatte i Alve kommune ikke gjør noe med barnevern i Alve? Rent kameraderi og inhabilitet, med andre ord? En kan se for seg at de som er ansvarlige for ansatte i kommunen tjener penger på andres barn og vil selvsagt ikke rokke båten. Samtidig så rakner jo kommunen fullstendig. Og dette må folk få vite om før de velger nye politikere. Kommunedirektør Ørjan Raknes Fortun har fått fyken. Økonomidirektør Janne Sund går av. Kommunalsjef for oppvekst Kristin Mo, med ansvar for barnevernet, leter etter en annen jobb, for hun søkte nylig stilling i Øygarden kommune. Det fikk politiske krefter i Øygarden stoppet. Barnevernet går med 7 millioner i underskudd, og ansatte slutter i stort tempo, noe stillingsannonser viser. Så jeg vil ikke anbefale noen å ta jobb i Alver barnevern, for å si det sånn. Miljøet der fremstår ikke egnet for seriøse fagfolk. I møte med avdelingsleder for fosterhjemsplassering, Anne Birte Kvant, så sitter hun og hånflirer av foreldrene. Hun bedriver bevisst motarbeiding av tilbakeføring, slik Høyesterett og EMD krever. Og på et av disse møtene så hadde vi med oss en politiker, og det var akkurat på det møtet. Og han var sjokkert over den adferden han opplevde. For dette tyder på emosjonell umodenhet for en person med så mye makt. Kommunen gikk jo nylig ut i lokalavisa og sa at de måtte spare 180 millioner. Samtidig får avgående kommunaldirektør med seg millionfallskjerm. Skolen har alvorlig mobbeproblem. Kommunen, i likhet med barnevern i Alve, fremstår egentlig vanstyrt. Det er for mange bygdetroll som sitter i nettverk og maler sin egen kake i denne kommunen. Hvis det er noen i Alve som vet om flere i administrasjonen, og blant politikere, lærere og andre som har fosterbarn, så gi meg et tips. For jeg ser nemlig et mønster der fosterbarn bevisst plasseres hos sentrale folk i både denne og andre kommuner, noe som åpenbart gjør dem inhabile i relasjon til barnevernet. Dermed kan barnevernssjef Sissel Marie Frotjoll i Alver her ture fram som hun vil og bryte lover i ett sett, uten frykt for at noen skal avsløre de massive faglige, etiske og juridiske lovbrudd denne etaten bedriver. Og hun støttes av kommuneadvokat Jarle Landås, som har gitt uttrykk for at han ikke bryr seg om EMD sine føringer ved å tillate at barnevernet kan ture frem som de gjør. Mange politikere her viser en påfallende uvilje til å rydde opp i denne inhabiliteten, tross for at innbyggerforslag krevde gransking av kommunen. Også dette ble motarbeidet. Og særlig fra KrF, der Astrid Aarhus Byrknes var en pådriver. Ikke så rart kanskje, for hun er samfunns- og myndighetskontakt på Haraldsplass sykehus i Bergen. Og der jobber hun med, ja du gjettet riktig, barnevern. For på Arendalsuka var hun med og snakket om det kunnskapsbaserte barnevern, og representerte da Haraldsplass sykehus. Hun var tidligere ordfører i Lindås, som nå har stått sammen med andre kommuner rundt her til Alver. Og hennes slagord, som hun kaller det, er kompetanse med hjertevarme.
stort lenger fra virkeligheten kan man vel egentlig ikke komme, for det er ikke mye hjertevarme og kompetanse å motarbeide de over 300 som skrev under på gransking av barnevernet her i Alder. Og med saksbehandlere som Mari Minde, så fremstår hjertevarme som ord uten mening. Barnevernloven 1.1 om lovens formål sier at barn skal møtes med trygghet, kjærlighet og forståelse. Og barnevernloven 1.9 sier barn og foreldre skal behandles med respekt. Og dette kan du lete lenge etter her i Alder. Familier og barn går til grunne. De traumatiseres, men hva gjør vel det når det er viktigere å bevare fasaden og at noen i kommunen kan tjene gode penger på denne industrien? 21. januar i år så hadde jeg en sending fra Holsenøy, like utenfor sentrum her. En øy i Alver kommune. Det var i nærheten av der en familie bodde frem til 2021, altså nærmere 3 år siden. Og der fattet ansatte i barnevernet akuttvedtak, etter at de hadde tittet inn av vinduet og sett at det var rot i huset. Og det kan sikkert være det rotete. Familien var i ferd med å flytte til en annen kommune. Og da uttrykte barnevernets Jimmy Amundsen i Alver barnevern at nei, de måtte ta barna før de rakk å flytte. What liksom? Altså, dette har jo ikke noe med fag å gjøre, ikke sant? Ikke noe som helst tiltak ble satt inn. Hva med noe så enkelt som hjelp til å rydde, hvis det var problemet? Et miljøtiltak? Nei. Ikke snakk om. Man får en følelse av at barnevernet er mer opptatt av barn som råstoff til opprettholdelse av egne jobber, enn å være en hjelpetat. Og slike folk gir barnevernet et dårlig rykte. Jeg kan nevne at barnevernssjefen i den kommunen familien skulle flytte til, var nevnt i min samtale med Toppe her i helgen. Og hun hadde også truffet henne. Og vi har begge et godt inntrykk av henne. Så det finnes proffe folk i bransjen, bare ikke her i Alver. Rot ville selvsagt ikke holde i fylkesnemnd. Så Alver barneverns egen huspsykolog, Anne Irene Nygaard, konstruerte desperat en påstand om emosjonell omsorgssvikt rett før første fylkesnemndsak i 2021. Heller ikke her var det mindre inngripende tiltak satt inn. Ingenting var utprøvd. Grunnlaget for den konklusjonen er like fraværende som beslutningsgrunnlaget dommerne i Strasbourg etterspurte i Lobben-saken. Norge ble som kjent dømt, og det er nå et soleklart krav til grundig beslutningsgrunnlag. Et utall premisser fra Høyesterett sier det. Men i Alver så bryr man seg ikke mye om verken Høyesterett eller EMD. Der handler det mer om å holde seg inne med de usynlige nettverk som egentlig styrer ulike deler av kommunen. At det forelå dokumentasjon på at barnas adferd var knyttet til biologiske forhold, ble fullstendig oversett. At Haukeland sykehus, hvor barna fikk hjelp før akuttvedtaket, var i ferd med å trappe ned bistanden til foreldrene fordi det var fremgang, ble også oversett. Alver prøver ikke engang utrede barna. Og jeg har vært med foreldrene i en rekke møter og veiledning. La meg si det sånn, jeg har sett bedre både egnethet og faglighet i de fleste andre barnevern jeg har vært inne i. I 2022 så var jeg med foreldrene på flere samvær. Og etter hvert så tok vi bilder av barna og foreldrene i deres ulike aktiviteter. Hvis de lekte, eller hvis de spiste, eller hva det ene gjorde. Disse ble så lagt inn i et referat fra samværene. Og disse viste at tilsynsførerens rapporter umulig kunne stemme. Når denne påsto at foreldrene hadde avstand til barna, samtidig som bildene viser at både mor og far er tett opp i barna hele tiden, så ble tilsynspersonen byttet ut. Faktisk visste denne objektive dokumentasjonen at samværene skulle vært økt fordi de gikk så bra. Barna skulle vært hjemme for lenge siden. I stedet så konstruerer saksbehandler Mari Minde, som kom inn her i desember i fjor, og hennes avdelingsleder for fosterplassering, Anne Birt Kvant, et samværsregime der bistandspersonen plutselig nektes delta i strid med forvaltningsloven paragraf 12.
også en problemstilling jeg nevnte for Toppe, som fant dette svært underlig. I stedet så satt de inn fosterforeldre som tilsyn ved samværene. Det gikk jo fra vondt til verre, for å si det mildt. Og i år så har det derfor nesten ikke vært samvær mellom barna og foreldre, i klar strid med alt lovverk og tingrettens føringer. Dette har selvsagt ansatt i barnevernet i alvor ansvaret for. Og det interessante her, foreldrene hadde fått 6 samvær i året, hvilket er under Høyesteretts føringer. Men det interessante er at hvis bare foreldrene ikke tok med noen tillitspersoner, så skulle de få 12 samvær. What? Altså, de kan se det mer, men de må ha med noen som ødelegger samværene. Og etter filmen 21. januar i år, som jeg da gjorde på en øy her ute, så kom det plutselig en anonym bekymringsmelding på at ett av disse 2 barna skal ha vært gjenkjent i videoen, selv om ingen versjoner var nevnt. De 2 barna i denne saken er splittet og bor nå i hvert sitt fosterhjem. Bare det seg selv røkner litt mot de føringer som er gitt. Og dokumenter viser at fostermor, Natalia Macias, for det ene barnet, står bak meldingen, hvor det ble påstått at ett barn skal være gjenkjent i sendingen fra Holsenøy. For ordens skyld, så husk på at personvernnemnda i sak PVN 2007-05 slo fast at det er fullt tillatt å navngi fosterforeldre. På samme måte som personvernnemnda slo fast i PVN 2005-03 at navnet på ansatt i barnevern kan offentliggjøres. For øvrig 2 saker jeg kjørte i rettssystemet på den tiden. I sendingen jeg hadde, så er det ikke mulig å gjenkjenne noen barn om man ikke sitter på opplysninger fra saksdokumentene. Det fremgår av dokumenter at fostermor skal være redd for meg, visst nok, i forhold til egen sak. Og fostermor har også fått barnevernet til å lese opp dommen fra nemnda. Er ikke det brudd på taushetsplikt? Jeg vet ikke. Det fremgår også av dokumentet hvordan saksbehandler Mari Minde og fostermor har diskutert hvordan de skal få Rune Fardal bort fra saken. Fordi jeg avslører at de bryter loven. Dette er jo åpenbart i strid med lov og viser en forkastelig etisk holdning. Dette har selvsagt ikke de lov til, men det er slik bygdetrollene fungerer her i Alver. På denne måten så bidrar ansatte i Alver barnevern til å eskalere konflikt. Det er ingen forsøk på diskusjon, samtale, få konflikten ned. Ikke i det hele tatt. De bare pøser på med ting som øker konflikten. Og dette har jo selvfølgelig med penger å gjøre, for denne fostermoren har til sammen 5 fosterbarn, der flere er her fra Alver. At dette gir over 100 000 i måneden, det er jeg liten tvil om. Dette, sammen med at det ble avslørt at samværene i 2022 gikk bra, var foranledningen til at de nektet meg å delta og sette inn fosterforeldre i stedet med samværene. Og barnevernets adferd her viser at de ikke følger de meget klare føringer for tilbakeføring som andre kommuner faktisk er dømt for. Denne Mari Minde, som jo er saksbehandler, hun begynte i Alver barnevern juli 2022, jamfør hennes egen LinkedIn. Og hennes mor, Marianne Minde, er avdelingsleder for veilederne i Alver barnevern, så det er ikke så rart at veiledningen er under enhver kritikk, for å si det mildt. Etter at hun kom inn i saken, så har samværene blitt fullstendig ødelagt. All kommunikasjon er blitt vanskeliggjort i strid med Høyesteretts føringer. Og dette fravær av profesjonalitet, det er bekymringsfullt. For vi har med barn å gjøre. Fosterforeldrene skal selvsagt ikke være til stede ved samvær. Det forstår de fleste som bryr seg om barn og deres reaksjoner. Hvordan skal foreldrene bygge og opprettholde en tilknytning når den barna daglig omgås som er til stede? Hvem tror dere barna går til hvis det skulle være et eller annet? Jo, den de til daglig omgås, ikke foreldrene. Dette ødelegger samvær. Jeg har sett over mange steder i Norge hvordan dette misbrukes. Og barnevernet har unnlatt å svare på foreldrenes advokat,
Og de har brukt lang tid på å levere dokumenter. De har bevisst trenert saken, som nå her forrige dagen var oppe i nemnda med forenklet behandling. Der kom ikke noen av disse alvorlige forhold opp. Og denne saken ankes nå til tingretten. Etter januar i år så har de bedrevet bevisst samværssabotasje. Barnevernet svarer heller ikke foreldrene, hverken på telefon eller e-post. Og denne saksbehandleren nekter foreldrene å være med sin sønn på sin første skoledag, under påskudd av at det ville være så mange folk der. Ja, er det ikke det på skole, når barn starter på skolen? Alle barn som møter til første skoledag opplever mange mennesker. Hva er problemet liksom? Altså man konstruerer ting for å ødelegge relasjonen. I stedet for å legge til rette for samvær, gjør barnevernet alt for å eskalere konflikt. Barnevernet takker telefon, men registrerer i journalen hvor mange ganger mor forgjeves prøver å ringe for å få informasjon. La meg ta noen eksempler. 13.2. i år. Mor ringte 13 ganger, men tok de telefonen? Nei, men de noterte 13 ganger. 23.2. Mor har ringt mellom 10 og 15 ganger, står det i journalen. 21.3. Mor ringte 2 ganger. 22.3. Mor ringte 4 ganger. 24.3. Mor ringte 6 ganger. 27.3. Mor ringte 7 ganger. 28.3. Mor ringte 6 ganger. Og så videre, og så videre. Hva slags forvaltningsskikk er det der, egentlig? Ikke godt å si. Men dette noterer de, men ta telefonen og oppføre seg som voksne, det kan de ikke. Barnevern i Alver har arrogant kjørt saken i grøfta, fremmet åpenbart uriktige og falske påstander om foreldrene og skapt økt konflikt i strid. For den handler om respekt for familie. De har selv ansvaret. Men trykket kommer bare til å øke. Saksbehandler Mari Minde har vist seg fullstendig uten evne til empati med foreldrene og barn som har soleklare krav på gjenforening. Dere husker sikkert den dommen oppe i Senja kommune i Hålogaland lagmannsrett som nylig ble avsatt, som dømte kommunen for brudd på EMK artikkel 8 og til å betale erstatning. Denne saken Alver er nå sendt EMD og er akkurat like ille. Og i forbindelse med at saken nå skulle opp i nemnda, så hadde Mari Minde en samtale med barna på 5 og 6 år. Og spørsmålet var hvor de ville bo, hos fosterforeldrene eller med sine biologiske foreldre. Og det fremgår ganske klart av referat hun har skrevet at barna egentlig ikke er så interessert i hva hun spør om. De beskrives opptatt med å leke. Og spørsmålet er jo å spørre to barn på henholdsvis 5 og 6 år som barnevernet påstår ligger etter kognitivt, og hvor de vil bo, fremstår som nok et bevis på manglende faglig kunnskap. Og når man ser hvordan de blir spurt, fremstår dette bare som et desperat forsøk på å søke bekreftelse på egne forintaltheter. La meg referere kort fra den vurderingen. Med tanke på barnets fungering ble samtalen gjennomført ved bruk av klosser, tegninger og smilefjes. Jeg har anonymisert dette. Her kommer altså navnet, så jeg sier bare gutten sitter på gulvet og bygger med klosser. Gutten spør om saksbehandler vil leke med ham. Saksbehandler sier at vi kan leke. Saksbehandler bruker litt tid på å snakke med gutten om leker, før saksbehandler går inn på tema. Saksbehandler bygger 2 hus. Saksbehandler forklarer at det ene huset er huset han bor i med mamma Natalia og pappa Cesar, altså fosterforeldre. Og at det andre huset er huset til mamma, og så navnet på biologisk mor og pappa, og navnet på biologisk far. Hvis du tenker på, som om guttens navn, at du har 2 hus, hvilket hus bor du i nå? Hvis dette er huset til mamma Natalia og pappa Cesar, altså fosterforeldrene, hvem bor du med der? Gutten vil heller leke og klarer ikke svare på hvem han ønsker bo hos. Saksbehandler prøver å få ham i samtale ved bruk av lek og spør hvilket hus han ønsker bo i. Etter hvert forsøker saksbehandler at gutten heller kan tegne
og at han på denne måten kan tegne hvem han ønsker bo. Saksbehandler fortsetter. Nå skal jeg bare spørre deg en siste gang, så er vi ferdige med å snakke sammen. Saksbehandler og gutten satt seg på gulvet slik at de kunne tegne sammen. Gutten spør, skal du tegne den til meg? Saksbehandler bekrefter dette. Tusen takk. Gutten sier, der er pappaen min. Gutten peker på tegningen til saksbehandler. Saksbehandler spør, hvem er pappaen din? Er det pappa, og så nevner hun biologisk far, eller pappa fosterfar? Gutten svarer, pappa fosterfar. Saksbehandler tegner et trist og et glad smilefjes under begge husene og spør gutten hvilke av disse smilefjes han tenker på ved de ulike husene. Og ved pappa fosterfar sitt hus fortalte han at han tenkte på et glad fjes og sa, jeg vil bo med pappa. Saksbehandler spør om det er pappa biologisk far eller pappa fosterfar han vil bo med. Og gutten sier, pappa fosterfar. Utover dette ville han ikke svare på hva han mente om pappa biologisk sitt hus. Her er det noe merkelig, og det var det hun skrev. Hva tegnet saksbehandler som gjorde at gutten mente det var fosterfar? Hun spurte hvilken pappa hun skulle bo med. Dette er ikke oppgitt. Det er ikke beskrevet når saksbehandler tegnet husene. Videre er det bare smilefjes og surt fjes, ikke nøytralt fjes. Og merk dere, gutten svarte ikke på det andre huset. Videre har gutten på 5 aldri sett de biologiske foreldrenes hus, for de flyttet dit i 2021 etter akuttvedtaket. Så hva er det egentlig han velger mellom? Der han har bodd de siste 2-3 årene, og et hus han aldri har sett? Er det mulig å ha så inkompetente folk i alle kommuner? De leker med barn og familier som om dette var et dataspill. Det er på høy tid dette får alvorlige konsekvenser for de impliserte. Og det er her det totale fraværet av faglighet skinner igjennom. En gutt på 5 som beskrives være kognitivt forsinket, altså på 4-årsnivå, skal velge mellom fosterhjemmet og et hus han aldri har sett. Give me a break, liksom. Hvor blotta for kunnskap om barn kan en saksbehandler i alder være egentlig før hun fjernes? Og hvor mye forstår en 5-åring med påstått kognitiv vanske av et valg om hvor han vil bo? Hvis jeg går inn i en bilforretning, og selgeren viser meg en bil, og så en tom biloppstillingsplass ved siden av, og så spør han meg, hvilke av de to bilene vil jeg velge? Så skjønner jo alle at dette er gale, Mathias. Altså, det er så kunnskapsløs som det kan få blitt, men det er sånn disse saksbehandlerne i det bygget her borte holder på. Og saksbehandlerne forstår de åpenbart ikke som lager en sånn vurdering. Og dette har jo ikke noe med fag å gjøre i det hele tatt. Jeg fatter ikke at ordfører og politiker ikke rydder opp i bygget der borte. Disse klare brudd på god forvaltningsskikk, de bør ikke gå inn i saken din i hele tatt, de kan se hvordan jobber disse folkene. Saksbehandleren viser jo ingen egnethet på jobben i det hele tatt. Eller er hun styrt av avdelingsleder Kvant, eller en kombinasjon? Ikke godt å si, bra er det ikke. Men hvis de tror problemet går bort, så må de tro om igjen. Jeg vil oppfordre foreldre og stemme på politikere som viser evnen til å rydde opp i Alver kommune. For dere må huske på, alle dere som bor i Alver, plutselig kan barnevernet banke på døra på grunn av en eller annen falsk bekymring. Og da møter dere disse folkene her borte. Og jeg tror ikke dere har lyst å møte den type lavt faglig nivå når det gjelder barna deres, garantert. For da jeg snakket med politikere i Alver i helgen, så var det egentlig bare ett parti som kaltes Din Stemme, som hadde klar politikk på barn og familie. Alt annet var snakking rundt grøten og saus og meg, og ikke måte på hvilken tillit de hadde til barnevern, liksom, enkelte partier. What? De aner jo ikke hva som skjer i huset der borte.
din stemme her i Alver vil rydde opp i denne galskapen. Det er også enkeltpolitikere fra andre partier som innså alvoret i problemet rundt barnevernet her i Alver. Så det finnes gode krefter, men det er et nettverk av folk som styrer i bakgrunnen, som gjør at ting ikke blir bra. At denne kommunen sliter ikke bare med barnevern, men på mange felt. Og fostermoren i denne saken bekrefter for barna at de kan ha to mammaer og to pappaer. Biologiske og fosterforeldre. Altså, dette er rosa kompetanse i et nøtteskall. Dette skaper jo forvirring hos barn. Og folk reiser seg mot dette over hele landet, men i alvor så tror barnevernet at de kan drive på som de vil. Det er ikke holdbart. Barnevernet påstår at tester viser barna ligger i nedre sjikt av hva gjelder kognitiv evne. Samtidig gir de barnevernet uttrykk for at de ikke vet om det er miljø eller genetisk. De har altså ikke sjekket det. Likevel påstår uten å ha gjort noe som helst observasjon av foreldre og barn, at barna har levd med ekstrem understimulering de første årene. Dette er i beste fall ren spekulasjon og en ekstrem forutinntatthet som kan munne ut i store erstatningskrav om en stund. For barna er ikke utredet etter at barnevernet kom inn. For viser en slik utredning at det handler om biologi. Og det er det mye som tyder på, for de tilfredsstiller alle kriteriene for en bestemt fysisk lidelse. Da har Mari Minde, hennes avdelingsleder Anne Birte Kvant og Sissel Mari Frotvold her borte et alvorlig problem. Da har de bygget en sak på falske premisser og subjektive synsinger. Og det kan bli dyrt for kommunen. Og er det noe alle ikke trenger nå, så er det flere erstatningskrav. For nylig ble to lærere tilkjent erstatning etter at ledelsen i kommunen gjorde en rekke feil da to elever varslet om krenkelse fra to lærere. Det kom et granskingsutvalg til som fastslo at dette var bare tull. Og vet dere hva krenkelsen bestod i? Jo, at de fikk 5 og ikke 6 i karakter. Det kostet kommunen 5 millioner kroner. Og i denne saken med dette barnevernet, så ble barna tatt akutt, begrunnet i rot, og at foreldrene var på flyttefot til annen kommune. Deretter konstrueres et psykobabbel av psykolog Anne Nygaard. Ikke på noe tidspunkt siden februar 2021 har barnevernet vist den minste evne til å følge føringen fra EMD og Høyesterett. Her gjør vi det på vår måte, nemlig. Det er rett og slett skremmende at folk som fremviser så mange evne til empati og dermed mentaliseringsevne skal ha noe som helst med barna å gjøre. Det går bare ikke an. Det er en total mangel på relasjonskompetanse. Jeg har møtt mange barnevernssjefer og mange ansatte, og ja, vi har vært uenige om mye, men vi har klart å snakke sammen, og så har det løst seg. Her så tar de ikke telefonen engang. Du får ikke lov å komme inn. Vi hadde med oss en tillitsperson, en kommunalpolitiker. Han ble utestengt. Hvilke hjemmel har de for sånt? Altså, det er så hårreisende her borte, folkens, at dere aner ikke. Og det er på høy tid at de ansvarlige i kommunen begynner å granske i stedet for å skyve problemet bort og late som alt er bra. For det er ikke bra. Det går bare ikke an. Dette fraværet av voksne på jobb, det er totalt. Og slike, de må fjernes. Slik at Alver og alle steder kan få et barnevern som blir oppfattet som en hjelpetat, og ikke som nå forbundet av mange med frykt. Og apropos frykt, det er den samme fryktkultur som beskrives av skolene her i Alver. Hva kommer det av? Det må jo være noe fra den øverste ledelse som ikke når ned. Eller kanskje det er feil signaler som når ned. Ikke godt å si. Ikke er det bra i alle fall, det er helt sikkert. Denne egnetheten var også en av de temaer jeg tok opp i samtalen med barneminister Toppe her i helgen. Vi trenger folk med hjertet på rett plass, og som har en mentaliseringsevne nok til å bistå familier i krise,
og ikke som her, skape konflikt og ødelegge både barn og familie. Altså, det er en bro like borte her. Over hit. Det har skjedd en del selvmord der. Folk hopper fra bro. Jeg lurer på hvorfor. Kan det være noen foreldre? Jeg vet ikke. Jeg registrerer bare at det skjer. Men vi kommer til å fortsette å avsløre de som driver dette spillet i alvor. Til de setter seg ned og deltar i en dialog, så følger de prinsipper og føringer som kommer fra EMD og Høyesterett. Det er på høy tid at de får voksne folk på jobb, som det går an å sitte og snakke med. Ja, vi kan være uenige om mye, men det må snakkes om problemet for å løse det. Og de har en plikt til å jobbe for tilbakeføring. Vet dere hva de skriver her borte? Nei, de har ikke tenkt å ha noen tilbakeføring. De prøver ikke engang. What? Og så får de lov å sitte i det bygget her borte. Det er så skremmende, folkens, at noen, altså, jeg skjønner folk som blir forbanna på dette systemet. Det er så fullstendig unødvendig. Jeg har møtt barnevernssjefer i området rundt her. Setter dem ned, snakker om et problem. Hvordan får vi til en løsning? Her kommer du ikke inn og får snakke med. De vil ikke høre, altså, de sitter med vatt i øra. Mens andre er profesjonelle. Ja, det kan være ting ved foreldres omsorg, ved barn som trenger litt bistand og hjelp. Men det er jo ingen som trenger det regimet som er her borte. Det hjelper jo ikke barn eller foreldre eller noe som helst. Og ryktet på denne kommunen her nå er så dårlig, for det er så mye økonomisk rot. Og det er klart at gjengen borte i det bygget der overskrider budsjettet med 7 millioner. Se å få tak i noen som har peiling på økonomi i kommunen her. Og ikke minst relasjonskompetanse. Noen som kan snakke uten å føle seg at de skal ha ego sitt i forsetet, liksom. Det er hårreisende, folkens. Og det er derfor Norge har et dårlig rykte på barnevernet, på grunn av det man ser, blant annet i alder her. Så vi fortsetter å holde trykket, det skal jeg love dere. Og jeg håper flest mulig kan støtte familiekanalen, så vi kommer rundt enda mer. Bruk kontonummer, dere finner det på Family Channel. Støtt oss. Det er fullt mulig å ta ned, fjerne ansatte. Jeg tok ned hele Kautokeino barnevern. Alle gikk. Og her borte går sjefen. Og en ting. Jeg er helt sikker på at det finnes gode folk her borte. Men det er noen av mellomlederne, og åpenbart ledelsen, og enkelte saksbehandlere, som åpenbart ikke har noe der å gjøre. Overhodet. Dessverre. Få inn skikkelig folk med relasjonskompetanse, evnen til å snakke med foreldre i krise uten at foreldre føler frykt. Det er det vi trenger i alder, og ja, alle andre barnevern også for den saks skyld. Ok, folkens, skal ikke drøye det for lenge. Vi har fått ut budskapet, og det kommer nye ganske snart. Vi sitter på veldig mye opplysninger nå, for her er det små forhold, og veldig mange som kjenner veldig mange, og mye rart. Vi skal la det dryppe etter hvert. Ha en fin valg, og stem på de folkene som vil ha ryddet opp i kommunen. Ikke de som skal ha status quo, for det er det ingen som tjener på. Ha det bra, vi snakkes.